Hei, da skal vi ta et 10-minutters program som du kan gjøre på kontoret for å løsne opp i skuldre og nakke. Spesielt godt i løpet av arbeidsdagen hvis du har blitt litt stiv eller du kjenner deg stresset, så kan du få løsnet opp godt her. Første øvelsen du skal gjøre har fokus på å løsne både foran og bak rundt skulderbladene. Så det du gjør er at du tar knokene dine og plasserer inntil tinningen. Og så har du albuene pekende rett ut til siden. Og her prøver du å ha en rett kropp og unngå at du svaier for langt bak eller for langt fram over kroppen. Så bare rett opp og ned. Slapp av i skuldrene. Så starter du med å ta hold hendene inntil tinningen hele tiden. Strekk det fram sånn at albuene klarer å berøre seg. Hverandre. Og så bak, akkurat som står inntil veggen. Du skal touche veggen med albuene. Og rolig fram igjen. Strekk godt fram. Og langt tilbake. Fram, strekk her. Og tilbake igjen. Bra. Nå begynner du å kjenne til løsne litt. Pass på at du har albuene lavt. Fram igjen. Tilbake. Og siste gangen nå, hold skuldrene lavt. Strekk godt fram, sånn at du strekker bak mellom skulderbladene. Og rolig tilbake. Flott. Så skal vi inn i skulderbladet og jobbe litt med å løsne opp inni her. Dette er spesielt muskler som du bruker mye når du jobber med mus eller jobber med tastaturet. Start med å ha tommelene pekende rett fram. Og så lager du små sirkler her du står. Og igjen, pass på at du ikke svaier i ryggen, at du holder litt sånn rett opp og ned, litt balansert. God holdning, og så jobber du med rotasjoner her. Når jeg skal jobbe en stund, så bare fortsett å jobbe her med små rotasjoner. Bra. Skuldrene skal være lavt nede hele tiden. Og dette er rett og slett bare for å varme opp inni skuldrene. Når du holder denne posisjonen, så jobber du godt med de skulderrotasjonsmusklene, som vi kaller det. Bra. Slapper du av. Nå skal du opp til samme posisjonen, men nå skal tommelen peke motsatt vei, så du skal peke bakover. Og så skal du gå bak og ned. Så motsatt bevegelse, og med tommelen pekende motsatt vei. Så jobber du her. Bra. Nå kan du godt kjenne at du begynner å bli litt varm og nesten litt sånn sliten inn i skuldrene. For nå er det liksom, får du i gang muskulaturen her, sånn at den får jobbet litt grann. Flott. Fortsetter vi til her. Bra. Og så slipper vi det. Så nå skal vi opp og skal jobbe litt mer helt opp i nakken. Det viktige er at nå har du fått i gang skuldrene, så tenk at disse skal begynne å bli litt varm, og du kan slappe litt mer av dem. Og når du slapper av dem, så ikke slapp av helt frem her, men tenk at de faller liksom litt på plass bak skuldrene her. Så nå skal du begynne å jobbe med nakken. Nå skal du se deg over skulderen. Og så rolig se rett frem. Se over skulderen. Og rolig rett frem. Unngå å svaie masse i nakken akkurat her. Tenk at du holder kroppen bare lang, hodet så høyt som du klarer det. Og se over. Og rolig tilbake. Fortsett litt til her. To ganger til. Bra, så skal vi bytte side. Så akkurat samme øvelsen, bare var motsatt skulder. Og nå jobber du med mye av den lange muskulaturen i nakken. Og igjen, husk at du skal være, unngå å komme for mye i svai. Og prøv å gjøre det liksom så lett som mulig. Du skal jobbe her, og du må jobbe litt når du kommer ut på kant, så langt som du klarer å komme. Men du skal ikke spenne deg. Dette skal være litt sånn. Jobb og slapp av. Jobb og slapp av. Jobb og slapp av. Bra. Så skal vi jobbe med en øvelse som tar tak helt øverst i nakken. Her oppe.
Det som lett kan skje når man jobber en hel dag, er at man hodet kommer litt fram, eller man mister nakken litt, og så blir man litt stram, så man blir på en måte litt låst oppi den øvre delen. Så det du kan tenke for å unngå den, så kan du tenke deg at det er en tråd som trekker hodet oppover. Så at hodet kommer så høyt opp som mulig, og haken kommer litt inn mot nakken. Så du skal jobbe litt med den bevegelsen. Og det du gjør da, er at du tenker at du blir dratt hodet opp, haken kommer inn, og så slapper du av. Dratt opp, haken kommer inn, og så slapper du av. Så rett og slett, det er ikke mye bevegelse, men det er den lille bevegelsen du retter litt opp i nakken, og så slipper du ned. Opp i nakken, og slipper ned. Tenk at du skal ikke bruke så mye muskulatur foran i nakken her, så du skal prøve å bruke minst mulig krefter på å gjøre den bevegelsen. Og slipper ned. Det er en kjempefin. Hvis du sitter og jobber og kjenner at det begynner å spenne seg bak i nakken her, så kan du ofte gjøre bare 2-3 av denne, eller være litt bevisst på at du klarer å gjøre nakken lengre. Jeg kan slippe mye ut av den spenningen som begynner å bygge seg opp da, så du kjenner at det får vondt. Nå skal vi ta en øvelse som kommer litt mer statisk, dette for å få løsnet opp. Så begynner vi å folde hendene. Og når du ser fra siden her, så når du kommer opp i posisjonen, da skal du strekke armene opp og se opp mot taket. Så det du skal passe på er at du ikke slipper deg bakover sånn. Men du skal prøve liksom å holde kroppen rett. Og så slappe litt. Så hvis du først kommer inn, så kan du stramme magen, så kjenner du at det holder deg ofte litt mer rett. Men prøv å slappe av i magen samtidig. Skuldrene lave. Og så kan du stå i en sånn posisjon. Så igjen, unngå at du kommer for langt her, eller at du strammer det for mye fremover. Du skal prøve å være løs og ledig. Så skal vi begynne med øvelsen. Opp her. Kjenn at du finner en god balanse. Lave skuldre. Se opp mot tærne. Og så skal vi holde her i nesten et minutt. Pust med magen. Ha lange hender. Se opp. Bra. Fortsett å holde her. Bra. Og så slipper du litt. Vi skal gjøre denne to ganger. Så rist litt løs. Det er alltid godt å bare slippe litt løs til skuldrene. Ok, vi er klar. Tilbake igjen. Godt sammen med fingrene. Strekk opp. Opp mot taket. Og så gå så langt bak så du synes det er greit med nakken. Du trenger ikke slippe det helt bak. Nå er det en grei posisjon å holde den i. Strekk opp. Slapp av. Lang rygg. Og så pust med magen. Fortsett å jobbe litt til her. Bra, og så slapper vi. Vi tar en siste bonusøvelse. Igjen skal vi jobbe inni skuldrene. Hendene ned langs siden. Tommelen pekende fram. Og så skal du rotere tommelen sånn at den peker bak. Og så peker fram igjen. Så jobber du deg en rotasjon frem og tilbake. Og så flytter du hendene litt opp. Roter, litt opp, roter. Så du gjør det som en flytende bevegelse. Så blir det seende ut, sånn som det her. Jobber du hele veien opp, og hele veien ned igjen. Igjen, pass på at du ikke svaier for mye i ryggen, men prøv å holde deg litt som balans over beina. Da. Så tyngdepunktet ditt er mellom, et sted mellom tærne dine og hele dine. Og det er det vi kaller en lang rygg. Det betyr at ryggen er så lang som mulig, at den ikke blir veldig svai på noe område.
Jobba opp. Bra, og ned igjen. Alle disse øvelsene kan du ikke ta for mye av. Så om du kan ta én øvelse underveis hvis du føler deg stiv, eller gjør hele programmet, så styrer du det sjøl. Da håper du føler deg løs og ledig og klar for å kunne fortsette arbeidsdagen.